Hei sann! Jeg er Olivia, og dette er Mimre TV. Retro-kanalen for modne folk i alle aldre. I dagens video får du se dette. Sølvi Wang, kjent fra musikkgruppen The Monkeys, var en allsidig artist, sanger, revyartist, skuespiller, musikalstjerne og komiker. Sølvi debuterte 8 år gammel på radio med Jens Bokjensen. Hennes lange karriere spente over et halvt århundre, før hun trakk seg tilbake og pensjonerte seg i 1988. Her får du se henne i en av hennes beste sketsjer, i rollen som Skrekkdronninga fra Flisa. God fornøyelse! Skrekkdronninga fra Flisa? Trysilskogens Bloody Mary. Campinglivets Dracula. Og hvem var det som var fyrstesidestoff i hele sommeren her? Yeah! Hår morra fra mai til august. Sveiva i gang propellen, slo ut dobbeltdekkeren og egla hver eneste sump og myr fra Kongsvinger til Røros. Og folk skreik, og Dagsrevyen rapporterte: nå skal det tas! De tørla elver og spikra opp brønner. De pøste på oss tonnevis av spray og kjemikalier. Og gnei denne klissete myggstiften både her og der. Men åkken var det som satt under ei røte i bordplanken med propellen i ro og ventet til den verste lukta skulle gi seg. Yeah! Rasens tøffeste utskudd. Eneste myggjævel sønna for Dovre med blodprosent i 99. Styrthjelm og vernesko med en spesial radar som varsler ei buddeirumpe på 2 mils avstand. Men tru nå for all del gitt at de har sett kjeften i alt som byr seg. Å nei, takk sann. De har nemlig gitt ambisjoner. Ambisjoner om å se at Flisa neste sommer òg. Og da liten var hun selektiv. Jeg så bare på søstera mi. Hun skrudde brodden ned i en dritfull tyroller utenfor et motell opp og nedspønnet. Etterpå flauga jeg ring i 2 timer, og så gikk jeg rett tilbake. Jeg har også svigerinna min i Oslo. Hun knakk redskapen sin tvert av i et stormangrep på en kårevillok. Men det var i hvert fall ikke noe henne å vente helt så tørr som henne. Ja, og det er også denne gærne helvsøstermiddag. Hun myggfrid. Hun fikk rota seg inn i en nudistleir oppe i Østermiddag. 33 stykk på 4 dager, og det var vi strekkord oppe i den leiren. Men så flauga inn i et telt, der det lå en diger nudistmenn på ryggen og kvilte. Og så sette han seg på teltstanga for å stelle den sin. Men det var det siste hun gjorde. Det var ikke noe teltstang i det teltet. Men noe var det som tok det rolig og forsiktig og såg seg ut der bleikfeit ferierump inni av det. Og hun var det som ventet til kvelden kom, og som stille og pent sette seg i naken på sportsfiskeren akkurat i det laksen beit. Og hun var det som sette alle krefter til og forsvant som en Concord akkurat i det Dagblad suste mot vindusposten. Yeah! Så vi ses nok til neste sommer, og vi... Nei, men nå må nok jeg skunde meg. Jeg skal nemlig bort og spille kort med venninnen. Siste stikk! Takk for at du ser på. Abonnerer du på Mimre TV-kanalen vår, så går du ikke glipp av godbitene. Vi ses i neste video.